Da går jeg for suppa. En fiskesuppe, ja. Mm-hmm. Så tar du bort fløten, pøser på med smør, så bytter du ut fisken med kylling. Mm. Er det løken? Ja. Ta bort løken, jeg skal ikke ha noe løk her. Okay. Mm. Og så gjør du en sånn gazpacho. Kald suppe. Og så rødt i glasset.